Jeg heter Mathias, og i dag skal jeg gjøre det enklere for dere å lage en videopitch. I dag skal vi gjennom tre ulike temaer, der tema nummer 1 er hvordan lage en pitch. Her skal vi gå gjennom oppbyggingen av pitchen, hva slags type virkemidler man kan bruke, og mye mer spennende. I tema nummer 2 så skal vi ta for oss dette med filming, hvordan filme en videopitch. Her skal vi se litt på hvordan dere kan jobbe kreativt for å få filmen deres spennende. I tema nummer 3 så skal vi innom redigering. Her skal jeg vise dere hvordan dere kan klippe sammen ulike klipp, hvordan dere kan legge på bakgrunnsmusikk og mye mer. La oss sette i gang. Nå som dere skal lage selve videopitchen, så er det lurt å starte med å se på oppbygning. Første delen av en pitch er ofte det som fanger seeren. Litt som når du selv blir fanget i en serie eller i en film de første minuttene. En videopitch er betydelig kortere enn en film, så her har dere få sekunder på dere til å gjøre seeren interessert i videoen deres. Dette kan man gjøre på mange ulike måter. Man kan presentere noe spennende fakta som er koblet opp mot elevbedriften deres, eller man kan presentere noen morsomme fakta. Her er det bare kreativiteten som setter en stopper. Så jobb med starten deres for å få den så bra som overhodet mulig. Etter at seeren er fanget i videopitchen deres, så kan det ofte lønne seg å presentere problemet dere skal løse. Spol litt tilbake til da dere startet elevbedriften, og finn ut av hvorfor dere faktisk startet med det dere gjør nå. Ofte så er dette fordi at dere selv opplevde et problem, så prøv å presentere dette problemet på en måte som gjør at seeren kjenner seg igjen i det. Dette gjør det nemlig enklere for seeren å like løsningen deres. Det er viktig å tenke på å presentere problemet på en enkel måte. En måte dere kan sjekke om dere har presentert det på en enkel nok måte, er å spørre mamma på 45 eller lillebror på 12. Hvis begge to forstår problemet, ja, da presenterer dere riktig. Men hvis de ikke gjør det, så må dere kanskje gjøre noen enkle justeringer for å få dem til å skjønne det enda bedre. Etter problemet, så er det fint å presentere løsningen. Dere har allerede bekymret seeren for problemet deres, og de lengter etter en god løsning. Her er det viktig å være klar og tydelig, slik at løsningen er enkel å forstå. Dere trenger ikke presentere hele elevbedriften her, men trekk heller ut ulike poenger som selger inn bedriften deres på best mulig måte. Har dere et produkt eller en tjeneste som kan vises fram, så er det fint å vise fram dette når dere snakker om løsningen. Dette gjør det enklere for seeren å forstå hva dere faktisk driver med. Etter at løsningen er presentert, så må dere gjøre alt dere kan for å selge inn produktet deres. Hvorfor er akkurat deres bedrift så bra? Og hvorfor kommer dere til å lykkes? Dette må dere fortelle seeren. Her kan dere se på hvilke verdier dere skaper. Gjør dere verden til et bedre sted å leve? Eller kanskje dere skaper verdier for mennesker gjennom tjenesten deres? Finn ut av hva akkurat dere gjør som er positivt, og presenter det. For å vise at det er flere som er interessert i det dere driver med, andre enn dere selv, så kan dere presentere en markedsundersøkelse. Dette gjør at dere viser seeren at det faktisk er noen andre som er interessert og har behov for produktet eller tjenesten deres. Det siste som skjer i en videopitch er avslutningen. Her må dere gjøre alt dere kan for å sette et smil om munnen til den som ser på. Et slagord er alltid morsomt og kan fungere kjempefint som en avslutning. I avslutningen så er det også viktig at dere husker å nevne navnet til bedriften deres, da dette gjør det enklere for seeren å huske dere. Etter at dere har laget selve pitchen, så skal den fremføres. Og enten det er på en scene, foran klassen eller foran et kamera, så er prinsippene ganske like. Det viktigste tipset jeg har til dere er å prøve å beholde roen. Når man blir nervøs, så prater man ofte veldig kjapt, og konsekvensen av det er at personen som ser på ikke får med seg alt dere har å si. Hvis man øver mye på både pitchen og manuset, så er det enklere å unngå å bli veldig nervøs. Men husk, å være litt nervøs er ofte veldig bra, fordi det gjør at du blir enda mer fokusert. Prøv også å unngå å bruke så alt for mye manus. Jo mer dere klarer å lære dere utenat, jo mer profesjonelle ser dere ut.
Nå som dere har lært å bygge opp en pitch, og hvordan presentere den på en god måte, så kan vi hoppe rett over til hvordan filme selve pitchen. Så følg med videre. Nå som dere skal i gang med å produsere selve videopitchen, så er det lurt å kartlegge hva slags type utstyr dere har tilgjengelig. Det første dere trenger er en smarttelefon. Smarttelefoner produsert de siste årene har ofte svært god videokvalitet. Ofte mer enn bra nok til å produsere en god videopitch. Det andre som kan være lurt å ha med seg, spesielt hvis dere skal filme inne, er en lyskilde. Her kan man enten bruke en stålampe man finner i stua, eller arbeidslys som mange ofte har i boden eller garasjen. Det siste som kan være lurt å ha er en lydkilde. Dette for å sikre god lyd gjennom hele pitchen. Dette er en myggmikrofon man enkelt fester til jakka eller genseren og kobler direkte inn i smarttelefonen. Disse koster omtrent 300 kroner og er å få kjøpt hos de fleste elektroforhandlere. Hvis man ikke ønsker å gå til innkjøp av en sånn, så kan man også bruke vanlige ørepropper som følger med smarttelefonen. Disse vil også gi svært god lyd. Men her er det viktig å merke seg at trådløse alternativer ofte ikke fungerer med kameraapplikasjonen som allerede er lastet ned på smarttelefonen. Dette med lyd er svært viktig når dere skal lage en videopitch. Rett og slett fordi at med dårlig lyd så kan dere risikere at den som ser på videopitchen faktisk ikke hører hva dere sier. Lys er også svært viktig når man skal produsere en videopitch. Som nevnt innledningsvis så har vi mange ulike eksterne lyskilder man kan bruke. Du kan finne en lampe i stua, eller du kan ta en tur ut i boden eller garasjen og se om dere kanskje har en arbeidslampe. Det som er viktig å tenke på når man bruker eksternt lys er plasseringen av lyset. Som dere ser her så har jeg arbeidslampen rett ved siden av meg. Og da kan dere se et klart lysmerke langs hele veggen. Dette er ikke veldig pent å se på. Så det er viktig å trikse og fikse litt med lyset, slik at det ser best mulig ut i det rommet du er i. Det er viktig å sette seeren i fokus når man skal lage en videopitch. Videoen må være så interessant at seeren gir sin fulle oppmerksomhet til videoen deres. Her handler det om å være kreativ, bruke humor der det passer seg, og rett og slett lage en så god video at seeren har lyst til å se den igjen når den er ferdig. Å variere med lokasjon er et supergodt virkemiddel for å gjøre en video interessant. Her vil jeg også anbefale dere å koble lokasjonen dere velger å filme på med produktet eller tjenesten deres. Dette gjør det enklere for personen som ser videoen å forstå hva dere driver med, samtidig som at videoen blir mer interessant. La oss se på noen eksempler. Hvis tjenesten deres inkluderer eldre og eldreomsorg, hvorfor ikke filme utenfor eldrehjemmet der dere bor? Har dere laget et revolusjonerende friluftsprodukt, så hvorfor ikke filme i skogen? Nå skal vi hoppe rett over til redigeringsfasen, der jeg skal vise dere hvordan dere kan kombinere to ulike klikk. Så følg med videre. Det første dere bør gjøre nå som dere skal begynne å redigere, er å bli vant til programvaren dere skal bruke. Jeg har i dag valgt å bruke iMovie, som man kan laste ned gratis på både iPad, iPhone og Mac. Dette programmet fungerer veldig fint og har de funksjonene dere trenger for å lage en videopitch. Adobe Premiere Rush er et godt gratis alternativ til Android, og prinsippet er veldig likt som iMovie. Det første vi gjør er å lage et nytt prosjekt. Når dette er gjort, kan dere begynne å finne fram til de klippene dere ønsker å bruke. Her klikker dere på klippene dere ønsker å ta med videre, og klikker Opprett film. Når alle klippene er lastet ned, liker jeg å begynne med å klippe videoene slik at de er så lange som dere ønsker å ha de. For å klippe hver enkelt video, klikker dere enkelt på den aktuelle videoen og justerer fram eller tilbake. Hvis dere har behov for å endre på rekkefølgen til klippene, så kan det gjøres ved å ta tak i et klipp og dra det over til riktig plass. Når alle klippene er justert slik dere ønsker at de skal være, så pleier jeg alltid å spille gjennom videoen en gang for å kartlegge hvor det kunne passet og legge inn noen kreative overganger. Overganger ser profesjonelt ut, og viser at dere virkelig har jobbet med videopitchen. Overganger legges enkelt inn ved å klikke midt mellom de to klippene dere ønsker at skal gå over i en overgang. Her kan dere enkelt velge mellom ulike overganger, samt velge om dere ønsker lydeffekter til overgangen. Overganger på hvert eneste klipp kan bli mye blant, så velg kun overganger der dere mener det passer best. Når vi er ferdig med selve redigeringen av klippene,
Så begynner jeg å titte på lyden. Ofte kan det være lurt å justere lydnivået til de ulike klippene hvis de filmet med ulike mikrofoner eller smarttelefoner. Dette gjør vi for å sørge for at lyden gjennomgående på samme nivå, slik at den som ser slipper å måtte justere lyden fordi den enten for lav eller for høy når de ser på videoen. Når dette gjort, kan bakgrunnsmusikk være en fin effekt på en videopitch, men her det viktig at den ikke tar for mye plass. Med plass mener jeg at den verken må ta for mye oppmerksomhet, eller være så høy at man ikke hører stemmene deres. I iMovie det allerede en del bakgrunnsmusikk man kan benytte seg av. Voiceover, slik jeg gjør nå, kan man også gjøre gjennom iMovie. Da klikker man enkelt her, og tar opp det dere ønsker å ta opp. Tekst og titler kan også enkelt legges inn slik som dette. Her dere mange ulike valg, så finn den dere synes passer best med deres videopitch. Prøv å bruke den samme fonten og animasjonen gjennom hele videopitchen. Dette ser mer profesjonelt ut. Til slutt kan vi legge på et filter for å få frem flere nyanser i hvert klipp. Her vi igjen mange ulike valg, og man kan justere styrken på hvert enkelt filter. Her det viktig å huske på at man må velge et filter som passer til alle klippene. Et klipp ute kan se veldig annerledes ut enn et klipp inne med samme filter, så prøv å finne et filter som gjør at klippene ser så like ut som overhovedet mulig. Når dere ferdig med all redigeringen, klikker dere på ferdig og eksporterer videoen via den funksjonen eller plattformen dere ønsker. Det var alt jeg hadde for dere i dag, men før det vil jeg gjerne si en siste ting. Og det at hvis noen fortsatt tror at det kreves dyrt kamerautstyr, store lysoppsetninger og flere mikrofoner til å lage en god videopitch, så det feil. Denne videoen faktisk laget fullt og helt på akkurat det samme utstyret som dere har tilgjengelig, nemlig en smarttelefon, en mikrofon og en arbeidslampe fra garasjen. Masse lykke til med videopitchen!